Lift your hands and worship God where you are right now and get ready for your year of never before. Vi jo en utrolig fin gjeng fra 3, 4, 25 år til 60. Ja, jeg elsker alle, liksom. Det bare så kongefolk. I 1997 så hadde meg og Arild, som da var nygift til 1 år, et behov for å ha et sted hvor vi kunne synge, som var et miljø for de som var over 20 år. Jeg startet det for at jeg trengte et sånt miljø selv. Rett og slett. Det var ikke noe annet som passte for meg, og da måtte vi starte noe som passte for oss. Første øvelsen var der 30 mann etter en annonse i Aftenbladet. Andre øvelsen var det 60 mann, og tredje øvelsen var det 110 mann. Det en livsstil nesten å være med i dette koret. Det går liksom ikke an å være med litt sånn halvveis. Det var viktig for meg å begynne i dette koret, fordi at jeg så hva som skjedde rundt dem, og jeg så hva folk som var med. Så jeg heiv meg på. Og det var før det var sånn sykt lange ventelipper. Hvorfor jeg med? Jo, jeg med fordi det går ikke an å ikke være med, for det så rått. Vi opplever så mye kule ting. Koret for meg litt som en gjeng med søsken, bare at vi ikke krangler. Det både musikalsk, åndelig og sosialt en utrolig god plass å være. Jeg med i gospelkompaniet fordi jeg utrolig glad i Jesus. Og jeg liker å synge med han, og det liker jeg også å gjøre sammen med mange andre. Og vi kjenner at, i koret at vi får lov til å bety en god del for folk vi synger til, og det synes jeg er utrolig kjent. Nå husker ikke jeg akkurat hva tid dette her sinnssyke toget begynte, men det et hurtigtog vi snakker om. Vi hadde en tur til London. Vi begynte å synge en sang som heter Bless Me, og det litt sånn Careful what you pray for. For det Jabes-bønn, og vi ber om at liksom, grensene våre skal utvides. Og fra den London-turen der, så har det bare gått bananas. Og det litt sånn hold på hatten, for det går så fort. Og det lenge siden vi sluttet å liksom se noe helst grenser egentlig. For de grensene ikke bare flyttet, de bare sprengt i filleknas. Vi snakker om 3 ting her i denne familien. Vi snakker om det musikalske, som skal være en fantastisk nivå på. Vi gir oss ikke før det kanonbra. Vi snakker om det sosiale. Vi gir oss ikke før det heller kanonbra. Og så det den åndelige biten. Retningen på det vi driver med. Hva det vi vil med dette her? For oss, for de som skal høre på. Jeg tror ikke vi skapt for å være alene. Jeg tror ingen mennesker skapt for å gå alene. Så en ting familie hjemme i huset, men det å ha en trosfamilie tror jeg noe av det viktigste vi kan ha. Mannen min Tom, han gikk i koret i 13 år til han døde i 2015. Når vi akkurat hadde flyttet inn i nytt hus, og Tom skulle ha selvgift hele sommeren, da kom koret og lagde hage til oss, bygde terrasse og plantet busker og la grasplen, sånn at vi skulle ha en plass å være den sommeren. Når han gikk bort, så har de stilt opp etterpå, bare rett og slett vært der for oss, ut fra de behovene vi hadde. Så vi har virkelig fått oppleve det at koret står sammen, både når livet godt og når livet skikkelig tøft. Høydepunkt, det kan være vanskelig, for det så utrolig mange av dem. Men ett som har brent seg fast i meg, det var når vi var i Chicago og så sang i kirka der borte. Der kom ei dame bort og heiste rundt halsen og bare hylkegreien, for folk ble så velsignet av det vi gjorde. Det tror jeg må være noe av det største jeg har opplevd. Når vi står i et medium security prison i Sør-Afrika og synger for
hundrevis av fanger som sitter der av en eller annen syk grunn, og som der aldri har vært noen hvite inne før. Det må vel kanskje være en av de helt sykeste opplevelsene jeg har fått være med på. Vi kom inn der, og det var akkurat som å være i et film hvor fangene kommer inn i oransje dresser og setter seg ned på jernbenker. Og du tenker bare at her er det ikke søndagsskolegutter som sitter. Men å komme inn der og så se at disse sangene taler så enormt inn i alle sitt liv, og hvor en bare ser at de innsatte bare gir seg totalt over og blir med i lovprisning og reiser seg opp og vil ta imot Jesus for første gang. Og det var bare helt sinnssyk opplevelse. Alt var bare sånn halvveis, men det ble bare så helveis som det kan få blitt. I will call upon the name of the Lord, who is worthy to be praised. For they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Come on, everybody, and bless the Lord! Jeg tror en av høydepunktene for meg var det året vi hadde julekonsert med Heine Totland og Gisselberg Styve. Og jeg av en eller annen grunn endte opp å spille luftgitar med Heine Totland og fikk et svært kyss på munnen. Det husker jeg veldig godt. Det tror jeg mange i koret husker også. Det var et litt uforglemmelig øyeblikk på mange vis. Jeg husker vi var i New York. Jeg kom inn i en kjempesvære kirke, Greater Allen Church, med sånn 1000 milliarder medlemmer, og dødsflinke gospelartister på scenen, der vi bare plutselig får lov å komme opp og synge en sang. Og så blir vi liksom eskortert ut igjen, og så kommer vi ned på 2 rader som vi skal få sitte på. Og så sitter det en foran meg som jeg ser er litt sånn der Hollywood-fyr, som ikke ser helt ekte ut, så som er lagt i voks. Og så ser jeg han fra siden, og så sier jeg bare, han ligner på han der LL Cool J. Og så står jeg rett bak han der, og så etter vi har sunget, så snur han seg, så er det han. Og så sier han bare, it's cool. Så sier vi bare, thank you. Today, but I came to give him glory. Lift your voice and sing. Hallelujah. Thank you, Lord. Ingenting er umulig for Gud, og ingenting er umulig for dette koret, for vi er hans kor. Jeg kan ikke si noe mer, det er en tekst. Nei, altså, hva bringer fremtiden? Altså, det er jo vanskelig å se for seg, for vi føler jo hele veien at vi har nådd toppen. Og jeg tror at med sang og musikk så rører vi med noen strenger i sjelslivet til folk, som gjør at de blir mer nysgjerrige. Og jeg tror at vi skal få vinne mange flere i fremtiden for Kristus. Vi har stått på scenen med noen av verdens beste artister, amerikanske Grammy-vinnere, som jeg har tatt som forbilder i mange år. Med norske og skandinaviske artister for mange tusen. Men jeg må likevel si at det største høydepunktet det ligger fremover i tid. Kanskje et halvt år frem i tid, kanskje noen år frem i tid. Det er rett og slett ordtaket vårt som vi elsker, the best is yet to come.